André Thesen, sånn blir det. André Thesen, hvordan var det å vinne i dag? Det var stort det. Det har jo vært en diett med tanke på dette mesterskapet nå i hele sommer. Først og fremst er dette en gjennomkjøring neste helg, men det var jo veldig greit å få en bekreftelse på at jeg hadde gjort ting riktig så langt. Så det var stort å vinne. Det var stort å vinne klassen min, og det var enda større å vinne over alle. Det var kjekt. Hvordan har det vært å være på diett? Jeg hørte at du har vært ganske lenge på diett, og at du har ikke kunnet kose deg like mye som venner. Nei, det ble jo det. Det er jo kanskje problemet eller poenget med diett er jo kanskje ikke det du må gjøre, det er det du ikke kan gjøre. Så det kanskje er det verste når andre kompiser sitter med grillmaten sin med pils, og så sitter du med kyllingen og risen, og de andre tar seg en fest når du reiser hjem som skal opp 5 år kardio, så... Men det er klart når det gir resultater sånn, så er det verdt det. Det er kjekt. Du er på NM nå til helga? Vi går videre til NM, ja, så nå er det jo bare å fortsette dietten en uke til. Og så får vi satse alt på å gjøre best mulig på NM. Så da nullstiller vi oss fra i morgen tidlig til igjen og kjører på den siste uka. Ja, og da håper du også på å dra til nordisk? Det er det som er målet, men det er sånn som jeg alltid sier, det får gå så det går, men det er klart at det er det som har vært målet hele sommer, det er å komme og kvalifisere seg til nordisk, så det skal jeg prøve å gjøre alt for å kunne gjøre. Kjempeflott, tusen takk, og så må du ha lykke til. Gratulerer. Tusen takk for det.